Norway, a small and peaceful country. But as a major maritime nation and transporter, Norwegian ships will inevitably be affected by international conflicts as they arise. "75 years ago, this created a demand for a national war risk insurance. Warships became more advanced, and the mines did not differentiate between ally and enemy. The outbreak of the First World War induced a need to establish a dedicated institution to ensure the marine sector access to adequate insurance cover against war perils. After an initiative from Henrik Amel from Bergen and Thorolf Wickberg from Oslo, the Norwegian Shipowners' Mutual War Risks Insurance Association was formally established on the 30th of October 1935. Rederiforbundet var en aktiv pådriver i det. Det var Rederiforbundets, eller daværende Rederforbundets assuranseutvalg som sendte en inntrengende henstilling til forbundets sentralstyre om å etablere en forsikringsordning. Dette var altså mot et bakteppe av en verden hvor det ulmet og hvor det snart skulle slå ut i full brann. Vi er på midten av 30-tallet. Det er borgerkrig i Kina. Den kinesisk-japanske krig skal snart bryte ut. I Europa er nazismen på fremmarsj. Snart skal borgerkrigen i Spania bryte ut, og snart skal Italia angripe Etiopia. Og som verdens ledende fraktemenn så ville norske rederier selvsagt bli sterkt berørt av dette. Og krigsforsikringen fra den første verdenskrig var nedlagt, og man så et påtrengende behov for å få etablert en ny forsikringsordning. And the readiness of the young association was soon to be tested. And since then, it has been one for all and all for one. Rederiene har alltid behov for en krigsforsikring. Hvor stort det behovet vil være, det varierer. I ufredelige tider så har man et stort behov. I fredelige tider så er behovet selvsagt mindre, og da har man en tendens til nesten å glemme at man har behov. Det er et gjensidig selskap, og det vil si at det er rederiene som eier og styrer forsikringsselskapet, i motsetning til en vanlig markedsaktør. Og det betyr at rederiene, altså medlemmene av DNK, er med å påvirke hvilken forsikringsdekning og hvilken premie som skal betales. Key advantages to the members of the club are that they get much wider coverage than they would get if they went individually to the marketplace, and they pay much less premium. Krigsforsikringen har vært flink til å tilpasse seg det behovet som rederiene har hatt opp gjennom årene. I det siste så har man da naturlig nok utviklet en mer aktiv operativ rolle for å følge opp rederiene sitt økte behov. DNK har jo da et apparat bakom, eller kontakt med en del selskaper som leverer da risikoanalyser. Og de analysene er da tilgjengelige for medlemmer, slik at vi kan da benytte de analysene når vi skal vurdere risikoen, og om vi skal sende skipet til disse områdene eller ei. Our mission is to
collect the information about these attacks, pass it on to the law enforcement agencies and the governments so that they can allocate the resources and deal with the problem of piracy. It is very important to remember that piracy in some of these countries where it takes place is a crime which takes place against a foreign seaman on board a foreign ship carrying a foreign cargo. And it often in these countries where there is a lack of resources, it goes right at the bottom of the prosecution priorities. Well, there are a vast range of threats that we associate with what's often called the underside of globalization, the dark side. Globalization, as our former Prime Minister Tony Blair says, has a security dimension, and it's that security dimension that the shipping industry has encountered in the last few years. The two major threats for them are terrorism and crime, and unfortunately there is a symbiotic relationship between the two. Dette er noe vi må leve med. Vi har i løpet av noen tiår gått fra en kald krig til en varm fred. Vi ser blant annet, og ikke minst da, piratvirksomheten utenfor Somalia. Det er dessverre noe som utvikler seg fra vondt til verre, og her vil den kompetansen og den tryggheten som krigsforsikringen representerer være meget viktig, både for sikkerheten for norsk skipsfart og for den konkurransedyktigheten som de vil ha. Over the last 18 years that we have been looking at piracy, there have been different hotspots of piracy from time to time. We started off in the South China Seas and the Philippines, then down to the Malacca Straits in Indonesia, to Bangladesh, and today the hotspots of piracy are off the Horn of Africa and in the Gulf of Guinea of Nigeria. The major challenges I see are the sheer size of the potential disasters that could happen. You know, we all know about hurricanes and earthquakes, but and 9/11, most of the underwriters in the London market lived through 9/11, so they realise that similar things can happen in maritime environments where a deliberate attack might be launched against either, for example, cruise ships or LNG carriers alongside, or energy assets, which mean, you know, the loss of life and the values destroyed are billions and billions of dollars. The tradition goes back a long way, and the relationships are very strong, and they're relationships of trust and information. You know, we communicate very well with each other, and Bjorn and Svein are very professional in that they are not only worried about cost, they are also worried about the threat. Krigsforsikringens natur er at det er vanskelig å vite hvilket behov man har i fremtiden. Men skal jeg si noe generelt, så tror jeg man skal være forberedt på at vi får minst like mye uro i de årene som går fremover, og at derfor rederienes behov for krigsforsikring heller vil være økende. Because it's the complexity of the international situation that requires you to have a very broad-based approach and to approach a very broad set of people. And it's a kind of synergistic relationship between them, thinking this through at the end of the conference, plus the networking, which enables one to follow up outside the convention hall or the conference theatre, that I think is quite useful. And I'm glad that this is happening, and it's happening in Oslo. DNK sine 75 år tror jeg har vært spennende, og det ligger i sakens natur at krigsforsikring er dramatisk, og slik som verden nå en gang er, så tror jeg fortsatt at de neste 75 år kan kanskje bli like spennende. Well, I think that judging by the past, I hope, you know, the future is very positive for DNK.
and there will be new challenges coming up in the years to come, of course, and we hope that DNK will be able to deal with them as they have done with it in the past successfully. Jeg helt sikker på at DNK kommer til å være en sterk aktør og en viktig del av vår maritime fremtid. Så vi gratulerer dem med dagen og ser frem til et godt samarbeid. De bidrar til å gjøre norske rederier både tryggere, sterkere og mer konkurransedyktige.